Hei alle sammen, velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg Guro, og jeg her sammen med mamma, yes. Eileen. Mamma veldig pynta i dag, og det fordi at jeg har sminket henne. Så hvis dere har lyst til å se hvordan jeg ga mamma den sminkelooken her, så det bare til å følge med. Ja. Jeg begynner bare med å smøre inn ansiktet til mamma. Det var kaldt og deilig. Hva smører du inn med? Krem. En Clarins krem. Som primer på øya så skal vi bruke en Hennes & Mauritz krem øynskygge i Champers. Da legger vi den over hele øyelokket, helt opp til øynbrynet. Og det her en helt beige farge, men den har litt glitter. Som øynskyggepalett skal jeg bruke den her fra Wet n Wild, det Walking on Eggshells. Mamma ville ha litt sånn jordlige toner, som hun kalte det. Så da får hun det. Vi skal begynne med en litt mørk brun, som vi skal ta i creasen, og da bare begynner jeg ytterst. Og så tar vi den gjennom hele her. Og det der du tar det, det kalte du for? Det creasen, sier den på engelsk, men... Ja, det kan også hete groban-linjen på norsk, og det liksom den gropa du får etter øyeeplet ditt, alt det på sitt. Og da bruker vi bare en stor fluffy kost, og så bare drar vi den gjennom. Om det ser litt rotet ut nå, så gjør ikke det noe, for vi skal rette opp i det etterpå. Da bruker vi vindusviskerbevegelser, og så bare tar vi frem og tilbake. Er det noe du rydder opp? Eller? Nei da. Nei. Du roter fremdeles, liksom? Ja. Så på en flat øynskyggekost så tar jeg nå en lys rosa farge som jeg legger på lokket og opp til globallinja. Og da kan det innimellom bare være lurt å bare trykke ned på sånn. Og de øynskyggene her veldig bra fordi de veldig pigmenterte. Og de gir en fin farge. Så går vi over med en blandekost og så bare... Blander vi sånn at de fargene ikke får noen skarpe kanter. Og så går man over da etterpå og retter opp der man synes man må ha mer farge. Ja, nå tok vi bare en pute i nakken til mamma, så mamma ikke skal bli sliten i nakken. Ja, for mamma har bært sofaer. Så nå tar vi en øyenbrynspenn. Nå håper jeg at dette en litt sånn... Fin farge til mamma. Ja, jeg fikk jo en sånn øynbrynpalett av dere. Mm. Med tre farger i brunt. Den bruker jeg mye. Mm. Så går vi gjennom med en sånn spoolie børste, bare for å få bort noe av den intense fargen. For vi vil at det skal se naturlig ut, men vi vil bare bruke litt for å sette øynbrynene og gi dem litt farge. Og jeg legger bare eyeliner-pennen helt ned på øyevippene. Og så tar vi på mascara for å gi deg fulle effekten av hvordan det blir. Jeg har ikke lagt noen foundation på mamma, men jeg skal nå gå over med Rimmel Stay Matte pudderet mitt. Det vil bare si at du skal bli værende matt i ansiktet, at ikke du skal bli shiny og sånn. Mm. Det var sånn der at kanskje ikke du skal bli ferdig med en gang syns, kanskje? Var det deilig? Ja, det var det. Altså, mamma er ikke en sånn foundation-person. Sånn at hvis jeg skulle sminke mamma til en fest, for eksempel, så hadde ikke jeg tatt på mamma foundation. For det skal vi vel kunne si det at du hadde svettet bort det ganske fort. Ja, for det, jeg har jo gjort det noen ganger, og jeg blir veldig varm. Det kommer veldig fort ut igjen. Ja. Så det er kanskje best med pudder, da? Ja, altså det kan være lurt å legge pudder, men det også forsvinner jo, men det er bare et eller annet å ha på huden, da. Helt til slutt så skal vi legge noe på leppene dine. Og så skal vi legge på en lipgloss, bare for at jeg synes mamma veldig fin når hun har litt
shine på leppene her. Du ser ikke ut som deg selv. Nei, jeg er ikke meg selv. Og vet du hva, jeg kjenner det i hele fjeset at jeg ikke er meg selv. 1, 2, 3 Ja, men det var ikke så gærent. Nei. Da var mamma ferdig sminka. Veldig uvant å se mamma sånn, men jeg synes hun ble veldig fin. Og så sier vi bare tusen takk for at mamma lot meg sminke, og så... Ingen fare, bare hyggelig. Sier vi tusen takk til deg som så på. Kom igjen i morgen for en ny video, og så snakkes vi. Ha det! Ha det!